Det er først fra lufta at omfanget av søppel I havet blir synlig. Det var også utgangspunktet for at Kystverket brukte dagen på Holmane rundt Feøy for å rydde søppel. Nei, Kystverket, vår visjon jo å ha verdens sikreste og reneste hav, og vi ønsker å være med på å ta en liten skjerv. Det ikke en stor skjerv, men en liten skjerv. Og I fjor så var vi ute og rydda, og vi så at Holma og Skjær var vanskelig å komme til. Så nå har vi mobilisert litt på tvers av Kystverket, både med fått hjelp av beredskapsavdelingen og rederiet til å komme ut virkelig der vi rekner med en del søppel. Og vi har hatt rekognosering på forhånd, så vi har store forhåpninger om at vi skal få gjort vår skjerv denne gangen. Kystverket fikk tidligere I år beskjed om å bruke mer ressurser på opprydding av marint søppel. Nå angriper de problemstillingen fra lufta. Når Kystverket fikk på en mandat eller marsjorde fra de folkevalgte om å engasjere seg I det med bekjempelse av marin forsøpling, så var en av de tingene vi ville opp, det var at vi burde oppsøke områder som kanskje var litt vanskelig tilgjengelig, og som ikke typisk lett tilgjengelig for frivillige og mange av de andre som har vært med og gjort den type innsats I mange år. Så vi var her I 17. mars og gjennomførte en befaring med båt, og da fant vi en del marin forsøpling I viker og I le. Så senere hadde vi lyst til å forsøke ut om Kystverket sitt overvåkingsfly også var egnet til å lete etter marin forsøpling. Så tidlig I april var flyet over og letet. Og da fant vi, og det var interessant, for da fant vi mange flere viker og mange flere områder med marin forsøpling, til dels ganske mye, enn vi hadde funnet ved den første befaringen med båt. Dette kjekt å være med. Det ordentlig vestlandsvær med en del vind, men nesten blå himmel. Så jeg gleder meg til å være med en dag ute, en avveksling fra å sitte på kontoret, men ikke minst, det på en måte det viktigste vi gjør her, det å jobbe med å bekjempe marin forsøpling. Det kjekt å være med på, og rydde naturen for nåtiden og fremtiden. Og det litt av hvert som har funnet veien til havet. Nei, vi fant denne her ute på Glitterøy, sør på Glitterøy. Så gjør noe våte, sa du. Så vi må prøve å finne eieren.